tømmebiler de varer ikke evig, og nå har jeg fått meg en ny tømmebil. Den er utstyrt med nye generasjon vinterdekk fra Continental. Som styrehjul så har jeg Conti Scandinavia HS3, og som drivhjul Conti Scandinavia HD3. HD3 drivhjul er jo da etterfølgeren etter det som tidligere het HDV2, som er det mest vanlige vinterdekket til Continental. Det har vært utvikling på dekket. Jeg synes jeg har bedre fremdrift, spesielt på snø og is, som vi er på her nå. Når vi kjører tømmer, så er vi avhengig av å ha et dekk som virker under alle forhold. Vi skal ha det til å fungere når det er ekstremt glatt, så vi gjerne slipper å legge på kjetting. Og det skal også kunne stå seg utover våren og gjerne utover sommeren også, sånn at vi klarer helst å kjøre da et helt år på samme drivhjulene. Og da snakker jeg om type kilometer, 120 000–130 000 kilometer i året. De nye styrehjulene de har litt annen mønstring og litt annen shaping, som skal gi litt mer fleksibilitet i forhold til snø og is. Og den litt annen mønstring gjør også at det skal bli mindre rullemotstand. God natt! Det som blir spennende nå er å se hvordan disse dekkene står seg utover sommeren og høsten, og se om jeg klarer å kjøre et helt år med ett sett med dekk.